Hei, jeg heter Henrik Bakken Flagestad, og i dag skal jeg lese for dere. Johannes døperen forkynner, Jesus døpes og fristes i ødemarken. I keiser Tiberius' 15. regjeringsår, mens Pontius Pilatus var landshøvding i Judea, og Herodes var landsfyrste over Galilea, hans bror Philip over Iturea og Trakonitis, og Lysanias over Abilene, og mens Annas og Kaifas var øverste prester, da kom Guds ord til Johannes, Zakarias sønn, i ødemarken. Og han dro rundt i hele landet omkring Jordan og forkynte en omvendelsesdåp som ga tilgivelse for syndene, som det står skrevet i boken med profeten Jesajas ord. En røst roper i ødemarken. Rydd Herrens vei, gjør hans stier rette. Hver dal skal fylles, hvert fjell og hver haug skal senkes. De krokete veier skal bli rette, de steinete stier jevne, og alle mennesker skal se Guds frelse. Mange folk dro ut for å bli døpt av Johannes, og han sa til dem, «Ormeyngel, hvem har lært dere hvordan dere skal slippe unna den vreden som skal komme? Så bær da frukt som svarer til omvendelsen. Og begynn ikke å si til dere selv, vi har Abraham til far. For jeg sier dere, Gud kan reise opp barn for Abraham av disse steinene. Øksen ligger allerede ved roten av trærne. Hvert tre som ikke bærer god frukt blir hugget ned og kastet på ilden. Hva skal vi gjøre da? Spurte folk. Han svarte, den som har to kjortler skal dele med den som ikke har noen, og den som har mat skal gjøre det samme. Det kom også noen tollere for å bli døpt, og de sa til ham, Mester, hva skal vi gjøre? Krev ikke inn mer enn det som er fastsatt, svarte han. Også noen soldater spurte han, hva skal vi gjøre? Og til dem sa han, press ikke penger av noen ved vold eller falske anklager, men nøy dere med lønnen deres. Folket gikk nå med forventning, og alle tenkte i sitt stille sinn at Johannes kanskje var Messias. Da tok Johannes til orde og sa til dem alle, jeg døper dere med vann, men det kommer en som er sterkere enn jeg, og jeg er ikke verdig til å løse sandalremmen hans. Han skal døpe dere med den hellige ånd og ild. Han har kasteskovlen i hånden for å rense kornet på treskeplassen. Veten skal han samle i låven sin, men agnene skal han brenne opp med ild som aldri slukner. Dette og mye annet la han folket på sinne når han forkynte budskapet sitt. Men da han refset landsfyrsten Herodes fordi han levde med sin brors kone Herodias, og gjorde mye annet ondt, føyde Herodes en ny misgjerning til alle de andre. Han kastet Johannes i fengsel. Hele folket lot seg nå døpe, og Jesus ble også døpt. Mens han sto og ba, åpnet himmelen seg. Den hellige ånd kom ned over ham i en skikkelse av en due, og en røst lød fra himmelen. Du er min sønn, den elskede. I deg har jeg min glede. Jesus ble så av ånden ført ut i ødemarken for å bli fristet av djevelen. Han fastet i 40 dager og 40 netter og ble til sist sulten. Da kom fristeren til ham og sa, «Er du Guds sønn, så si at disse steinene skal bli til brød.» Jesus svarte, «Det står skrevet, mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som kommer fra Guds munn. Da tok djevelen han med til den hellige byen, stilte ham ytterst på tempelmuren og sa, «Er du Guds sønn, så kast deg ned herfra, for det står skrevet, han skal gi englene sine befaling om deg, og de skal bære deg på hendene, så du ikke støter foten mot noen stein.» Men Jesus sa til ham,
Det står også skrevet: «Du skal ikke sette Herren din Gud på prøve.» Så tok djevelen han med seg opp på et meget høyt fjell, og viste ham alle verdens riker og deres herlighet, og sa: «Alt dette vil jeg gi deg, dersom du faller ned og tilber meg.» Da sa Jesus til ham: «Bort fra meg, Satan, for det står skrevet: Herren din Gud skal du tilbe, og ham alene skal du tjene.» Da forlot djevelen ham, og se, engler kom og tjente ham.